til en ekstra nyhetssending. Samtlige Oslo-skoler ble i dag evakuert. I en periode mellom 2006 og 2011 ble det plassert ut 500 feilproduserte brannslukningsapparater som inneholder CO2 i flere skoler i Oslo-området. Berøring av disse kan medføre eksplosjon. Utdanningsetaten i samarbeid med Beredskapskommisjonen har tatt denne beslutningen. Victor Winne Nystrøm er på Ragnborg skole. Og Victor, hvordan er situasjonen der nå? Ja, nå står vi utenfor Ragnborg skole, og det er eksplosjonsfare. Nå har, så vidt jeg vet, så er alle ute av bygget nå. Og de skal komme team inn etter hvert og fjerne alle brannslukningsapparater. Og det er denne flyttingen da, som er risikabel. Og det har jo vært, i to dager nå, så har det vært enkelte rom som har vært stengt da. Siden jeg har fått da tips om at det kan være farlig, men nå har det plutselig kommet ut at det er eksplosjonsfarlig for skolene. Victor, hvordan takler eleven dette her? Nei, som du ser her, så er det er folk som gråter og folk som jubler. Vi takler veldig forskjellig her. Jeg selv synes jo det her er veldig trist. Og jeg håper det åpner seg da, til i morgen, som det mest sannsynlig vil bli. Da. Så jeg snakket med rektor i stad. Henne visste ikke så mye, men jeg kunne si at det ville bli bra igjen i morgen. Men er det andre steder rundt skolen som evakueres, vet du det? Ja, altså alle Oslo-skoler evakueres. Hvordan det står til der, vet jeg ikke. Men det er fullt kaos. Victor, vet du hva lærerne gjør for å takle situasjonen? Nei, de går nå gjennom byggene da, og prøver å evakuere. Jeg vet ikke hvordan de ligger der nå, men jeg tror de er ferdige med det. Så som sagt så kommer det et team nå snart og fjerner det eksplosjonsfarlige. Okay. Så det er denne flyttingen da, som er farlig. Det kommer til å vokse. Vi har også med oss elevrådsleder i 8A, Niklas Berthaud Solem. Hallo. Hva skjedde når dere fikk beskjeden om dette med evakuering? Jo, vi var på vei ut til friminutt da. Og så går vi ut med bagene våre. Vi var på vei til kunst- og håndverk-teamet. Og så kommer rektor løpende bare sånn, hallo, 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 alle må dra hjem. Brannslukningsapparatene kan eksplodere da. Ja. Ja. Okay. Og det var litt sånn skummelt da, fordi noen gikk jo helt bananas. Vi så blant annet barneskoleelevene, noen førsteklassikere og sånn. De, i stedet for å da gå rundt og leke med Pokémon-kortene sine og Lego-klossene sine, så det ut som en slagmark. Altså, det så ut som alle hadde gått helt bananas. Det så ut som de bildene man får fra 11. september. Supert, ja. Hva tenkte du? Hva var din første tanke når du fikk høre det? Jeg trodde jo det var tull. Jeg trodde det var noen som tullet på meg, men det var det jo ikke. Nei, fordi rektor kom jo. Ja, rektor kom jo greier, og det var jo helt sinnssykt stort da. Men dere får vel lov til å gå så langt bort fra skolen dere ville. Var det veldig mange som var utenfor skoleområdet som ikke fikk høre dette her før senere? Ja, 95% av alle elevene på mitt trinn var jo på McDonald's da dette skjedde. Ja. Men det var ikke du? Det var ikke jeg. Altså, jeg var jo der og møtte rektor. Ja. Det er fint å høre. Vi kommer tilbake med mer i 21. Takk. Jo.